Salig, salig er den skapning, både menneske og dyr, som det første dagen gryr, ender med dens nattens hvite bløte tåker, seg fornøye med langs bekkene og glide, før en langs at østens høye, solens leir av purpur skyer, sine teltrekker spenner. Gud den første hilsen sender, første hilsen, første lyd, at det skaptes takk og fryd. Uten ord, dog er dens klang fyldig knopp av ord, et hylle for en herlig tempelsang, og den gjemmer i sitt utrop kor av stemmer som de himmelske fortryller, som i knoppen, palmetoppen med de høye gyldne fjære, allerede er til stede, ligger i den første lyd av den våkne skapningsfryd, salmens høyhet, hymnens ære, bønnens makt trefoldig sterk, mektig til et underverk. Be da, før en spurven kvitrer, at dens uskyld ei deg røver æren som din skyld behøver. Be da, før en aspen sitrer i den første morgenvind, ennå med den stuggen glittrer over nattesvingsens spinn, med dens tislens fjærhatte vitner av dens perleskatte, før en engens klokker blå ennå har begynt å gå, slagne an til ottesang ved et vindpust, med en klang som er bød i englens skarpe øre, over sky fornemmer, hvor deres dypt i tunge sølver blomster kolber ronge, over alle disse stemmer, susende fra gressets harpe. Da benådes vil kan hende, med et eventyr din sjel, som i himmelen vil ende. Ånden henne i syne reven, i en drykkelse forvilles, mens ditt øye i sekunden, den er i sin flukt forsvunnen, ligner blekt en bortebleven, sjunken kildes åpne, tomme, hule grav. Mens det synes som du blunder, som om syn og sans er borte, griper englevinger under tankens ørkesløse sveven, langs av dalens tåkebunn, og i bønnen fra din munn, ved den første lyd derav, føres du av en seraf gjennom paradisets porte, og du får som årlyst beder en sekund av de frelste saligheter for den tapte av din blund. Ti når nattens stjernekroner senkes ned i velvets sale, ånder daler ned med dem, og tause lytte menneske de ved din hytte, og vei årløst derifra, ei fra fuglens rede toner skapningens halleluja. Og den første bønn ledsager de med jublende musikk til miskunnsomhetens øre. Ja, når intet de fornemmer fra de følelsløse munne døde som de lukter blikk, lytter de med misvotsklage til den første fuglestemme fra de tåkeslørte lunne. Helda årløst sanger, leide vinner han i falkens feide, engle varer ham mot fuglefengesnare, skyttens pil samler duggkunn i sin il, gjennomborne det blad under hvilken fuglen satt. Gyllene kul over kirken ikke mer sikker glimrer enn årvåkne Sisseks lille gyllengrønne bryst, der skimrer frem fra øverst topp på birken, mens den virvler ut sin trille, dristig vende sin bringe, som beskyttet av et tryllepansers ringe mot en høk, som over bytte i den høye furu blunker med sitt øye. Be da årlig til din skaper, at du ei mot fuglen taper, at ei etter engles dom, den er mere god og from.
La med dem din tanke møtes før en morgenskyen glødes. Før årvåkne lerkes slag vinner himmelens behag. Før en ærren går i badet, det i alkemillebladet. Før en duggens perler fulle av konvallens skåle rulle. Ennu med dens rosens hete lebe suger på dens is, må du bede, yde skaperen din pris. Var i morges vel før det dagene min sjel? I en bønn, skjønt uten mele, jublende, skjønt lydløs, sakte, kun med ord av hjertebanken, pralte jeg i dag med tanken at av hele skapningen, av alle sjeler, Gud, jeg brakte første hilsen fra det skapte. Over perlehvite enge, enda med dens rene gresse lutet, fullt av dugg belesset, blikket lenge irret om, inntil det tapte seg med et, blindt for alltid dunkelheten av det rosenhegn, som stenger rundt om engen stille eden, og min sjel forsvant med det. Ah, der under buskens natt, hvor det glimret, hvor det glødet, hvor det lyste i det dunkle tusmuren av det tette hegn, som om alle kvister blødet. Dråpemodne rosenknopper overalt ifra fremfunklet, lutende mot jorden ned, lik en regn av rubiner og korall, karneoler og agat, tryllebunnen i sitt fall. Som om alle blade gret, hang en skatt av demantne tåredopper, stjernestrålene derved. Da, imens med anspent akt, øyet stirret inntil, synet seg forvirret av den flors vidunderprakt, var det som syn og sans kom i flamme av dens glans, som om rosenbuskens brand tente mine tanker an, og min sjel ble revet hen, hen gjennom himmelen, hen i luers flukt, hvor hen? Ei, jeg visste, men jeg søkte med dens fluktens jeg forøkte, mens mitt eget selv jeg tapte, ham der meg og busken skapte. Det var en bønn således som av himmelens ånder bedes. Uten tunge, uten klang, kun med følelsens rytmus, tankens dumme bølgegang, sjelens tale, den vis ord de tause klare på dens dunkle dyp seg male, som en stjernebilletskare, men i flyvende omskiften av bevegt stråletrekk, som nattens bunn henover stjerneskriften løper skjønnhetslinjers våver, snelt som tanken væres vekk. Da hentet det min sjel, da i bønn til Gud den steg, med dens jordens syner vek, som om den var sagt farvel med den dødes lebe blek. Da mot himmelen så snell som fra bunnen av en kilde, stjernedråpen hvert minutt ut av dens krystaller skutt, seg mot speilets flate skinner, andaktsluende den ilte, møtte den på grensen av skue over jordens under og de frelstes paradiser.
hvor dens tinder som et omvendt stjernehav, en for en som slukt forsvinner, mens den gyllene lynge viser seg av palmene som lukker Edens dale lengst i øst, hvor de fremdukker. Møtte den en ensom svale? Mon jorden den tilhørte, det er den ei jeg fortapte, årløs brakt av alt det skapte, morgenhilsen til Gud. Eller mon et vindkast førte den av paradiset ut? Gud er miskunnelig, han ser avmaktens hjerte. Og han benådet min sjel med et himmelsk eventyr. Ytterst ut på svalens spente spisse vinger, tindret med en glans der blendte, tvende dråper eter rene, uten dog hvor kjekt den svinget ned og rinne derifra. Regnen strupp på treets grene, barnets gråt, krystallen klar, sorte kull imot den var. Så jeg tenkte, har den leien lysets kilde taget seg bad alt før det daget? Eller mumlet en tanke, myggekjevet fluemunnet som om svalen den misunte, full av ond baktalelsens gift, skulle den som vidt kan vanke, hav i en klipprift der hvor fjellets høye branter styrte ned, hadde stjålet seg et par diamanter for å pynte seg dermed? Vi er skjønnhet så forfengelig. Vi. Gud er rettferdig. Han tåler ingen ond eller smålig tanke i sine himle. De forstøter den som den høye lufts rene kulde øyeblikkelig støter dampen tilbake som isslag til jorden. Før jeg fikk fullendt befant jeg meg atter på mitt sted, med blikket festet på rosenbusken. Ennu var det nattlig dunkelhet under dens heng. Spurven sov ennu på taket. Nattesvingsen hadde tatt farvel med skabiosene, men ingen sommerfugl var ute ennå. Da var det som rosenbusken åpnet alle sine knopper og svarte meg som et tusen sladrende munne. La fluene og myggene baktale svalen, den yndigste og letteste av alle luftens fugler. Sommerens velsignede budskap, den som under Nilens palmer tenker kjærlig på at granene høyt i Norden venter sørgmodig på dens komme. Den sov under mitt telt i natt. Jeg ga den å spise av min honning, dugg og drikke av mitt livligste beger, og dråper av min fineste balsam med på reisen. Til hvorfor skulle jeg være skjønn og ikke ha et godt hjerte? Nå svever den fyrige, utrettelige, rastløs hen over jorden, utover menneskene, for å dryppe sine balsamdråper i det dypeste sår. Hvorfor skulle fyrigheten, skjønnhetens beiler, ikke ha et godt hjerte? Atter hevet seg min sjel. Jeg svalen så senkende seg under, over skyens melkehvite våber, og jeg frydedes på ny. Hvor den svinget, hvor den svevet i det blå, solforgylt, skjønt i sitt gry solen bakom åsen lå. Hvor den svevet, hvor den svinget, som om den opptrakk i luften med sin blanke vingespiss et strålelett gyllent og blåstripet nett. Jeg den fulgte med min tanke, hvor dens flukt mon viest vanke, hvor de balsamdrypp den bar foran tindret som et tvillingstjernefar. For mitt blikk seg vidt utspente, strøk på strøk jeg ikke kjente, egne som jeg ei er indret. Ha, det brokete der nede. Skyggene som seg utbredte.
slangelinjene som vred seg hen av den grønne slette, jordens kongeriker var. Lenge over kongens borg, lenge som om tryllebunden svalen svevet, som om jordens største sorg, tyngre enn armods nakne under kongens purpurkåpe hermelinbaldyret levet, som om vunden, utaknemmeligheten slagne, var i kongens hjerte funnen, hvor i den sin balsamdråpe kunne dryppe stille ned, full av mer livsalig fred enn den tempelolje som salvet inn hans kongedom. Og så ved meidens danste, rystet vingen allerede, så de dyre dråper bevet, men da den med ett fikk se at jeg ennå kunne le, at min vrede i mitt bryst det blomsterkrans da aldri over aftenen levde, dalte den på skrømt kun ned, pilen igjen av sted. At då framfløy den over armodsskam, sirklet om den sykes leie hvor det ikke håptes mer, strøk med sine vingefjær over en foreldreløs, støtt av frender og av prest ut på villa allfarveien, nærmende seg aller mest stakkars jamrende forførte, fødende på stenig røs uten at man klynken hørte på de øde grenseheien, syntes at sin flukt den lovet hvile på en enkes hode, der vanvittigen omfavnet graven over den hun savnet, men bestandig fra sin dalen hevde på ny seg svalen, som om stedse større smerte den erindret. Bærende i kjekke kretser gjennom luften trygt og fast sitte mantene balsamdrypp, derfra vingespissen tindret klart med stjerneskuddets hast. Akk, hva sorger kunne være store som kongens. Bittrere enn utaknemmeligheten skjulte bunde. Hvilke sorger villere enn den forlattes, tyngre enn armodens? Hvilke smerter dypere enn angrens, bittrere enn den forlattes? Der må være en tilbake, en som dypere må nage, ennå en som verre lider. Uten lise i sin klage, uten mål i sine kvider, uten tanke, trøst og råd, hatende å kunne håpe, gysende for å oppdage en helbreden for sin smerte, bunn og grense for sin gråt. Ti med sin balsamdråpe svalen skjenket har et hjerte. Ei den lenger kunne tvile, hvor til sist den måtte hvile. Hvem med største rett tilkom den velsignte legedom, da den over barnets lik så en moder bøye seg. Å, Augusta, å, min søster, du er den lykkelige i viss smertes dype vunde, som om stjerner smeltet dråper av en himmelsk balsamrunde. Sendebud fra himmerike kommersyke hjerte trøster med en hilsen fra din datter. Alt du smiler til du håper, og du atter ser som rosenbusken opp, fra hvis rikdom falt en knopp. Se, hvisket rosenbusken på engen atter, og en knopp åpnet seg for hvert ord i dens tale, så det lød som et klokkespill. Se, hvorfor jeg elsker mødrenes sorg. Og den rettet sitt rankende heng opp, og alle dens rosers lepper lukket seg til taushet, som ved det eneste fingertrykk, og spisset seg opprettet, som tilgivakt. Og jeg så da under dens dunkelhet en liten forhøyning av gresstorv, ikke større enn et brød, med et sort lite pinnekors nedstukket deri. Og jeg visste, fordi mitt hjerte sa meg det, at her under den trofast voktende busk
hadde en ulykkelig mor i ensomhet jordet sitt barn. Spør ikke, sa rosenbusken, i det den nedlot sine grener og dens blommer åpnet seg. Men vil du vite mer hvorfor jeg elsker mødrenes sorg, så vit at en svale har brakt mitt frø fra Maria, Jesu mors grav i Betania. At kjærlighet har vært lykkeligst og ulykkeligst i min skygge, og at en mors hjerte der er brustet. Akk, utbrøt jeg, det må være mer sorg på jorden. Det jeg så da du åpnet ditt skjul, at svalen som jeg syntes sveve over all jorden, bodde atter i dets indre. At den drakk begjærlig av dine begre, og gjorde sine fjær glinsende i din liflige olje. Hva du har sett, sa rosenbusken med sin skjønneste knopp, er kun et bilde på det himmelske. Svalen bader seg i min strålende dugg og fører min duftende balsam utover engen. Men trøstens balsam kommer fra den himmelske kjærlighet, som omspenner jorden liksom mitt rosenheim begrenser denne mark. Barns uskyldige sjele bor i dens favn, som de flagrende småfugler i mitt indres dunkelhet. Ditt øye må ha møtt svalen, men din sjel, en kjærlighetsfull engel, et barns ånd der ville trøste sin mor. Ha, hvorledes? Busken skulle ha sannheten fortalt. Jeg da har verdens alt sett i denne blomsterfulle rosenbusk omhengte vang. Sett hele verdens sorg i de blommer som så bøyde under duggens tyngde hang. Histig stenig røs en borg, og i kongelysets prakt kongen selv på borgens høyde. Sett eget selv i ranken hvorpå nesli gjør jakt, så den flyver over planken. Fattigdommens nød og neppe i hin kummelige skreppe. Håpløs syk, for hvem kun døden er den eneste forandring i den gulnende konvall. En foreldreløs på vandring, hjemme fra sin fedredal, alle frenders dør forbi, vist blant fremmede i nøden, i et ensomt, brunlig grått gresstrå midt på villens sti, oppskutt hvor det mest er trått. Sett enkens kummer i enlig nattespinn som slørte klokkeblomst med gråt i øyet, over knuste sidestengel, knelende med hodet bøyet. Den av mennesker forstøtte, av en djevel fult forførte, av sin engel i den verste stund forlatte, henne som blant stene fødte, skulle jeg i dødsens hvite stenbrekk ha sett å lide? Da har rosenbusken kvalt, denne gang med vilje, hanget til vidundre eventyr. Fantasien vill og yr innen sannhetsgrenser fanget og kun denne selv fortalt. Øyet har i luftens øde truffet med en svale møte, rosenbuskens gjestevenn, ørkesløst forfulgt hver bukt av dens hvileløse flukt, mens min sjel i himmelen over synets grenser stegen sett har, men ikke kjent. Liten engel av Guds egen nådekjærlighet utsendt for å trøste dypest smerte. Skyldløs barnegeist, der skulle gyde trøstens underfulle balsam i en moders hjerte. Og forvekslet med en annen har seg øyets syn med sinnets i fantastisk sammenbland. Dog, om riktigheter minnes, engelen den hulde trøster, tør jeg gjette at det var min elskede søster, ingen annen enn ditt eget barn, Alette.